Da er det sikkert bare random akkurat i det området. Det høres veldig tilfeldig ut at det plutselig skulle bli dårlig nå, så plutselig blir bra igjen etterpå. Jeg tenker at i morgen så kan jeg nok sove bitte litt lengre enn sist. Hva mener du, Jelov? Gjør det, Ballerusk. Hold på. Gjør det. Jeg skjønner ikke. Dere svarer meg ikke. Det er vanskelig å følge med når dere ikke svarer på hva jeg spør om. Jeg tror ikke jeg skal ha KFC i morgen, altså. Jeg tror ikke det. Jeg er ikke så veldig sånn... For det første finnes ikke her, for andre så er jeg ikke så veldig sånn KFC-jente. Men jeg tror i morgen, for at vi... Pizza kanskje i morgen?